jeg på Studio Gastel. Og så må vi bare finne ut hvor vi skal trykke hen. Håper han svarer. Nå jeg kjempespent på hvordan crewet og hvordan stilen og hvordan det går generelt. For å håpe det går bra. Bonjour. Ciao. Hi. It's so great to be here. Thank you. Yes, I'm very excited. Wow, me too. Yes, well, that's good to hear. Would you like a coffee, something to drink? I'm good, but thank you. Yes. So dette her studiet til Giovanni med alle motmagasiner og alt du kan tenke deg. Så han var jo veldig hyggelig, så det jo veldig bra. Jeg gleder meg kjempefint nå. Yes, that's great. De veldig hyggelige da. Det bra. Så de skal sikkert bare gjøre seg litt klare. Jeg vet ikke. Giovanni Gastel. Jeg kan ikke tro at jeg skal nå bli fotografert av han her. Bra at han fornøyd. Hun skulle gjerne ønsket å ha forstått hva de sa. Jeg forstår ikke noe av det, men de forteller jo meg hvis det noe jeg må endre på. Så det går bra. Leggeriamo gli occhi e muoviamo i capelli. Vuoi più naturali? Ok, capelli più naturali. Okay. Se via di quelle vecchio stile. L'hai vista, no? Vi chiamo a serrare le fila perché devo fare questo. Non si fa. E devi uscire un po' le sì? No, sorry. We have to take out the makeup. Ok, se io guardo, no. Qui. Cioè, di dite no. Va bene. Vestila un po' di più. Nå har vi gått mye frem og tilbake fordi det for mye sminke på. Så nå skal han prøve å fjerne alt da, så godt han kan. Snill, jeg likte han veldig godt. Han fikk plutselig en idé av å, eller han bare fikk lyst til å ta et ekstra bilde med et sånt kors da. Det veldig typisk italiensk. Det var veldig dyrt. Det kom jo en fyr som skulle bare være der og passe på det korset. Så kanskje det blir coveret. Så det blir spennende å se. Det var veldig morsomt at han ville ta noe ekstra. Tydelig at han var fornøyd.
Hoppia. Thank you. I had such a great time. You're fantastic. Jeg syns det har gått ganske bra. Jeg var veldig, veldig nervøs, så jeg håper ikke at det syntes for mye. Men det er en utrolig morsom opplevelse. Det er et helt annet miljø å bare være med fotografen, team og få nye klær, bli sminket og stylet, og så ta bilder. Det er kjempegøy. Alt sammen. Ciao! Yes, just finished. It was very good, yes. He gave me a picture, which is very sweet, and got gifts. It was a lot of fun. Now you have a lot of stuff. Yes, I can put it in my backpack, I think. Mange flinke modeller. Daphne. Hun bare helt fantastisk. Hun har så unikt utseende. Så hun veldig flink foran kamera. Hun bare 17 år. Så hun har bare gjort alle de store tingene. Så det er helt sykt at hun har klart det. Det der er Iselin Steiro. Det er litt kult. Tøff konkurranse. Thank you so much. There we go. Okay. So, hope to see you again. Soon. Maybe we want you for just for a few weeks in Milan. Yes, stay. That'd be great. Yeah. I miss it here. Absolutely. It was very nice seeing you again. Thank you, baby. Mwah. Ciao. Jeg reiste på tirsdag. Og så i morgen er det på vei hjem igjen fra Milano til New York, så det blir litt av en tur. Men alt i alt så har det vært en bra reise. Jeg synes stemningen er veldig god her, og at menneskene er veldig profesjonelle og vet hva de vil. Så videre så blir det vel, når jeg kommer tilbake til New York, så drar jeg vel på noen castings, og så har jeg noen opsjoner. For jobber, så neste uke så skal jeg allerede kanskje til Canada igjen og jobbe. Så det skjer litt, men så er det det med skole da, så får ikke glipp av for mye.